Velkommen til dagens Det er der kameraet er, nettopp. Da er det greit å vite det. Beklager liten teknisk stopp her på starten. Men velkommen til dagens webinar med introkurs om aksjefond. Og det er ikke om aksjefond, beklager. Velkommen til dagens introkurs om aksjer og aksjehandel. Og gratulerer til alle kvinner med dagens kvinnedag. Vi har satt av rundt 30 minutter til et lite foredrag hvor jeg skal dele litt innsikt om sparing i aksjer og hvordan man kommer i gang. Og veldig konkret hvordan man velger og ikke minst hvilke hjelpemidler man kan bruke underveis. Vi skal snakke litt om hva du trenger å vite før du begynner å handle, og hvordan du gjør det i praksis. Og jeg tror jeg slår av webkamera, så ikke dere blir så forvirret av å se meg hele tiden. Men veldig kort i hvert fall, så er jeg Kristin Skau, jobber for Aksje Norge. Har lang erfaring fra investeringer og sparing. Har selv også jobbet som aksjemegler, og selv sparer og investerer jeg også i aksjemarkedet selvsagt. Så det vi skal snakke om i dag, det er hva du trenger å vite før du kommer i gang med handel, hvordan du gjør dette i praksis mens du holder på, og hvordan du følger opp investeringene dine. Og så håper jeg at dere kan stille spørsmål både underveis, men jeg rekker nok ikke å ta de underveis, så vi tar de på slutten. Og så må dere vite at spørsmålene dere stiller er anonyme, og den deltakelse er anonymt gjennom denne løsningen. Og da går jeg videre. Så det som er viktig å starte med når du skal begynne å spare og investere i aksjemarkedet, det er at du må tenke nøye gjennom hvilken involveringsgrad du skal ha i sparingen. Hvor ofte skal du holde på med dette? Er dette noe som du skal bruke på å jobbe med på dagtid, altså mens børsen er oppe, eller er du egentlig ikke interessert i daytrading, men å være langsiktig? For det gjør noe med hvordan du handler og investerer, og ikke minst hvordan du agerer på de ulike markedshendelsene. Videre så er det viktig å ha en klar formening om hvordan du ønsker at pengene skal vokse. Og da er det viktig å ha en realistisk holdning til den avkastningen du ønsker å oppnå. Og man pleier ofte å si at aksjemarkedet, altså det å være investert i aksjer på børs, vanligvis skal gi deg mellom 3-7-8% mer enn risikofri rente. Og for tiden så får du i beste fall mellom 0,5-1% rente på sparingen din på en risikofri plassering, som bankkonto for eksempel. Vanligvis så er det også, det skal vi også vise, men vanligvis så får du, og skal du oppnå bedre avkastning på direkte investeringer du gjør på børsen, altså i enkeltaksjer, kontra i brede aksjefond. Det er viktig at du har en formening om hvor mye du skal investere, både i enkeltaksjer og ikke minst i porteføljen din totalt sett. For dette må du også se opp imot de kostnadene det er ved å investere. For det er slik at hver gang du gjør en transaksjon, så påløper det kostnader. Og selvsagt så må jo noen ha betalt for å ha en aksjehandelsløsning tilgjengelig for deg. Og for det koster jo også noe å administrere og vedlikeholde. Så er det viktig at du snakker og tenker om diversifisering, altså rett og slett hvordan skal du spre risikoen på best mulig måte for å oppnå den mest optimale avkastning, eller optimale porteføljen som gir deg best mulig avkastning gitt den risikoen du tar. Og det er også viktig å ha et forhold til plattform, altså hvilket brukergrensesnitt liker du, hvordan liker du bildene du ser i nettbanken. Og som regel så passer det helt fint å bruke den nettbanken du allerede bruker i dag. Videre så er det mange ting som er på å påvirke aksjemarkedet. Vi har sett at det har vært mange kriser. Selv så har jeg jobbet i finansnæringen siden februar 95, og vært med både Asia-kriser, valutakriser, og her har vi en graf som viser fra og med like før finanskrisen. Og det er mange som forsøker å
hva skal vi si, treffe på topper og bunner riktig. Og det er fryktelig vanskelig. Fordi det også kommer slike kriser som man ikke klarer å forutse. Og det er nok noen som kunne si etterpå at vi kunne forutse finanskrisen, eller vi kunne forutse at brexit blir en utfordring. Men til syvende og sist så er det ikke alle slike kriser som er så enkle å forutse. I tillegg så er det vanskelig å forutse hvordan både sentralbanken og regjeringer kommer til å agere på det. Og som du ser her, har det vært ulike økonomiske stimuli underveis. Altså det betyr at man sikrer at det er god likviditet i markedene, at næringslivet klarer å holde seg oppe, fordi at man er helt avhengig av for et velfungerende arbeidsmarked og også ha et velfungerende næringsliv, som også over tid tjener penger på det de driver med. Vi ser også den pandemien som vi nå står midt oppi. Her ser vi faktisk nå egentlig ettårsjubileum for denne deformasjonen, altså hvor man ser dette kraftige fallet for koronakrisen. Dagen etter kvinnedagen i fjor så falt børsene med fryktelig mange prosent. Den hadde allerede startet nedgangen i februar, men det OPEC-møtet som var den helgen det var kvinnedag, var helt utslagsgivende, og da falt også oljeprisen med 20-30 dollar. Og vi så også at alle energiselskapene falt dramatisk. Og vi så jo til slutt at totalt da på dette fallet, så falt energi med mer enn det andre sektorer falt. Og så ser vi da denne kraftige oppgangen, og det er jo da at da snur vi plutselig forbruket vårt. Vi snur vekstforventningene til andre sektorer enn vi normalt hadde forestilt oss. Det er viktig også å merke at da 2019 var over, som var et veldig bra år, så hadde børsen steget i Norge med 16,5%. Og det var få som trodde at 2020 kom til å bli et særlig spennende år. Man trodde at det kom til å bli litt sideveis, og man forventet kanskje at veksten skulle forsøkes å bremses noe. Lite hadde vi trodd at det kom en voldsom pandemi. Men når man også skal investere i markedet, så er det som sagt helt umulig å time disse oppsidene og nedsidene. Og man er helt avhengig av å prøve å forstå de store driverne og risikofaktorene. Selv så synes jeg det er veldig viktig å starte med det store makrobildet. Forsøk å forstå hva som skjer, ikke bare i eget land, men på tvers av landegrensene, og ikke minst mellom de ulike landene. Her handler det mye om næringspolitikk, men det handler også mye om finanspolitikk og pengepolitikk. Hva gjør regjeringer i forhold til skatter og avgifter? Vi så jo at i 2019 så brummet Trump og ville egentlig satt i gang en form for handelskrig med Kina, og man så at det ble innført straffeskatter som gjorde at handelen forskjøv seg veldig mellom de ulike landene. Og det hadde jo ikke bare innvirkning på handel mellom USA og Kina, dette hadde jo også innvirkning på handel mellom Europa og USA, og Europa og Kina for øvrig. Og dette er mye proteksjonisme, kan man si, men dette er også viktig å forstå hvorfor man høyner disse skattene. I Norge for eksempel så har vi også høyere skatter på import av for eksempel utenlandske meieriprodukter. Så det finnes mange forskjellige tiltak i ulike land. Og så er det viktig å forstå selve markedet du ønsker å investere i. Ønsker du å investere i Norge? Ønsker du å investere i en eller annen sektor eller et spesielt marked? Hva er det som påvirker dette markedet? Hvilke farer og hvilke muligheter er det i dette markedet? Og hvis du ønsker å investere i for eksempel energi eller oljeservice, så er det viktig å følge med på råvareprisene, altså oljeprisen. Hvordan går det her? Hvis du er opptatt av å følge med på sjømatselskaper, så er det viktig å følge med på for eksempel sesonger hvor man har lakselus eller ulike ting som er med på å svekke tilbudet av laks. Og så har du andre ting som kan være med på å svekke etterspørselen hvis råvareprisen, altså hvis lakseprisen blir for høy, så vil jo kanskje etterspørselen etter laks falle. Og så er det selvsagt pandemien har jo hatt fryktelig mye å si her. Og så er det andre elementer som det grønne skiftet. Her kommer det masse nye lover og regler fra ulike, i hvert fall fra EU og fra mange andre land også, i forhold til hvordan vi skal rapportere på bærekraft. Hva er det som defineres som grønt? Hvordan skal selskapene
jobbe fremover. Og ikke minst så kan det også komme sanksjoner fra ulike land i forhold til de som slipper ut mer CO2 enn andre osv. Eller det kan bli lettelser for andre som er mer miljøvennlige. Så er det masse ting å følge med på. Og så kommer det helt ned på selskapet. Her handler det om ledelse, hvordan selskapet drives. Passer man godt på de ansatte? Og ikke minst, hvordan jobber de også utenfor eget selskap? Hvordan jobber de i leverandørkjeden? Hvordan jobber de i forhold til kundene sine? Det kan godt være at du har et veldig miljøvennlig sluttprodukt, men hvordan har egentlig prosessen før dette vært? Det er sånne ting som du kan være med å finne ut av. Og så er det dette med finans og økonomi. Og det er ofte litt vanskeligere å finne ut av selv. Og da er det greit å følge med på hva analytikere og meglerhus skriver om selskapene, og ikke minst også hva media deler. De er flinke til å ha et kritisk blikk på selskaper og børs. Og så må man forsøke å sortere denne informasjonen etter beste evne. Det er også viktig å følge med, som sagt, i media. Og det er viktig å følge med på den nettsiden som står avbildet nederst her til venstre. Den heter Newsweb. Det er Oslo Børs sin nettside, hvor alle børsmeldingene dukker opp. Og hver gang et selskap har en nyhet som kan påvirke kursen på aksjen, så er de pliktig til å informere om dette på denne plattformen her. Og det betyr at alle investorer skal ha lik informasjon til enhver tid. Så det spiller ingen rolle om du er en stor investor, eller om du er en investor som bare eier én enkelt aksje. Og så er det viktig å følge med på nyhetene, og spesielt for oss som er småsparere, eller i hvert fall defineres som det ofte, så er det viktig å følge med på hva det betyr å eie. For underveis, etter at et selskap er notert på børs, så kan det skje ting i selskapet som gjør at de kanskje trenger mer penger, for eksempel. Kanskje det er en krise eller pandemi. Kanskje det er rett og slett at de har for mye penger, at de ønsker å dele det ut i utbytte. Og for å ta det veldig enkelt, hvorfor går man på børs? Jo, det handler om å få tilgang til kapital. Det er ikke slik at store norske selskaper, uansett hvor gode og trygge de er, at de kan bare gå i banken og låne penger. Det blir for mye risiko for banken å ha så store kunder. Og det er ikke alltid de får like god rente når de da kommer til banken. Og da går de i obligasjonsmarkedet og henter penger, eller så kan de gå i aksjemarkedet og utstede nye aksjer. Og når de da utsteder nye aksjer, så kalles det emisjon når de henter pengene her. Og du som allerede er aksjonær i et selskap som skal hente nye penger, du får ofte utdelt noe som kalles en tegningsrett. Det betyr at du får en rett til å tegne deg, eller altså kjøpe, nye aksjer i dette selskapet. Og så hører vi ofte da om at et selskap har hentet nye penger, selv om du var aksjonær, så har du ikke fått informasjon eller tilbud om dette. Og det kan være at de skulle kanskje hente så enormt store summer, og de trengte å gjøre det fort, for de visste at noen av disse investorene ville ikke være der hvis man hentet disse pengene over en lengre periode, og det var mulighet for andre også å komme inn og eie andeler i selskapet. Men det stilles også en del krav til at egentlig så er hovedregelen at alle aksjonærer skal få lov å være med i en emisjon, og da skal det være gode grunner for at det ikke gjøres. Og blir det for mange ganger uten å ha hatt med eksisterende aksjonærer, eller det er fare for at de blir utvannet, altså din eierandel blir så mye mindre, så er det viktig. Da følger tilsynsmyndigheter eller børsen opp dette og legger press på selskapet. Så har vi noe som heter splitt og spleis. Splitt, det betyr egentlig at en aksje i dag har kanskje gått såpass mye opp i kurs, at kursen er blitt 2000 kroner per aksje, og da begynner likviditeten i aksjen å falle. På børsen er det viktig at det er lett å få kjøpt og solgt aksjer, og hvis aksjekursen er for høy, så kan det være at det blir færre aksjonærer og mindre likviditet i aksjen, og det er i hverken selskapet tjent med, eller børsen eller de andre aksjonærene, og da kan det hende at selskapet sier at nei, en gammel aksje er nå 10 nye. Og for deg som er aksjonær, så har det sjelden så veldig mye å si, bortsett fra at aksjen kanskje blir litt mer likvid. Så kan det være spleis. Det kan være at aksjekursen har rast med kanskje 90% eller hva det måtte være, og at man handler på kurser på liksom bare tiøringer. Og da kan det være at selskapet sier at nei, 100 gamle aksjer blir én ny. Og så kan det være at hvis du da eier under 100, så får du ikke noen nye aksjer, men hvis du eier 100 eller mer, så får du da nye aksjer fortsatt i selskapet.
en annen ting som er veldig viktig i forhold til å forstå selskapene, det er at de er pliktige. Altså på børs er du pliktig å rapportere halvårstallene dine. Du er ikke pliktig til å rapportere kvartalstall, men allikevel så har børsen stilt dette som en sånn hovedanbefaling for selskapene. Og derfor ser du også at de aller fleste selskapene leverer kvartalstall innenfor en gitt frist. Og det betyr at det er mye lettere for alle sammen å følge med på hvordan det går med selskapet, og følge opp hva de sa det forrige kvartalet. På børsen så har vi ulike markedsplasser. På Oslo Børs så har man selve hovedlisten, som består av egentlig Oslo Børs og Oslo Expand. Eller Euronext Expand heter det nå. Og så har man i tillegg en markedsplass som heter Euronext Growth. Og Euronext Growth, det er en markedsplass som frem til november het Merkur Market. Og det er her vi ser veldig mange av de nye noterte selskapene er. Dette er da vekstselskaper som ikke har kvalifisert helt til fullverdig notering. Og en av de grunnene, det er blant annet litt sånn regnskapsteknisk for oss som ikke er så inn i regnskap, men det handler da om et IFRS-regnskap blant annet. Og så har det noe med flagging å gjøre. Og når jeg har skrevet Euronext her, så betyr dette egentlig Oslo Børs. Og så har vi noe som heter gråmarkedet, og det er da unoterte markedet. Så desto lenger oppover denne grafen du finner selskapene, desto høyere risiko er det. Og desto høyere sannsynlighet er det for lavere likviditet i aksjen. Altså at det er vanskelig å kjøpe og selge aksjen. Og desto høyere ut du kommer på skalaen, desto mer avkastning skal du også forvente. Her har jeg dratt opp noen eksempler på noen startups. Dette er et gammelt bilde, bare så det er sagt. Det kan være at noen av selskapene ikke finnes lenger. Vi vet at flere av de finnes. Og så har vi noe som heter NOTC. Og dette er da unoterte listen som du også finner på Oslo Børs sine nettsider. Og dette er da selskaper som har såpass mye omsetning i aksjen at meglerhusene kan be om å få dem notert på denne unoterte listen. Men det er ingen regulert markedsplass. Og det er absolutt mye høyere risiko forbundet med å gå inn i disse selskapene. Her ser jeg at det er et selskap som selvsagt er allerede blitt notert på Euronext Growth etter at jeg laget denne foilingen, og det er Otovo. Så det beklager jeg. Og det er vel også Freyr som kanskje også har kommet på Euronext Growth nå. Vi har hatt 16 selskaper allerede i år, og 49 nye selskaper på Euronext Growth. Av disse selskapene så er det jo mange spennende selskaper selvsagt, men det er viktig å huske at dette er selskaper som er i en vekstfase. Og dette kan også være selskaper som, la oss si det var en lakseoppdretter som var der, som skulle bygge, som sa veldig tydelig at vi skal starte med først og fremst å bruke 1 år på å bygge opp anleggene våre, og så må fisken få lov å vokse i 1 år før vi tror det første salget kommer etter 2 år. Så husk at aksjemarkedet alltid drives av forventninger til fremtiden. Så derfor ser man også at veldig mange av disse oppstartsselskapene er det mange som posisjonerer seg tidlig for, og derfor har vi sett også kraftig vekst i disse kursene på disse selskapene. Og når vi tar hovedmarkedsplassen vår, så tar Oslo Børs, så er det jo ganske mange selskaper. Men totalt når du skal handle elektronisk gjennom megleren din, så har du nå over 300 ulike selskaper som du kan handle. Den boksen til venstre som står Oslo Børs, som er en regulert markedsplass, det får du handlet gjennom aksjesparekonto. Euronext Growth får du ikke handlet, som sagt, gjennom aksjesparekonto, fordi det er en såkalt ikke-regulert markedsplass, selv om den følges opp veldig nøye fra både Finanstilsyn og fra Oslo Børs. Så litt sånn elementært. Når er det du tjener på å investere i aksjer? Jo, det handler om å kjøpe billig, at du kjøper til en lavere kurs enn du selger for. Og den forskjellen mellom det du kjøper for, og trekke fra alle kostnadene som du har ved å kjøpe og selge, det blir det du tjener på selve investeringen din. Men i tillegg så er det jo sånn at når du tar regnskapet til et selskap, så håper man jo selvsagt at de skal gå med overskudd, men det kan jo være tider hvor det er vanskelig. Men i utgangspunktet så er de fleste selskaper konstruert for å skape overskudd, og da er det slik at dette overskuddet må da ledelsen i firmaet og styret gjøre en vurdering på. Skal dette gå tilbake til drift? Trenger vi et nytt produksjonsanlegg? Skal vi utvikle nye produkter? Trenger vi ansette mange mennesker fordi vi er inne i en stor endring? Eller kan vi dele ut noe av dette til eksisterende aksjonærer?
Og når de deler ut hele eller deler av overskuddet til aksjonærene, så heter dette da utbytte. Og vi så nå under pandemien, så var det jo mange selskaper som fikk enten statlig lån eller statlig økonomisk støtte. Og da var det jo slik at man både i Norge og Sverige og flere andre land sa at man ønsket først ikke at selskapene skulle dele ut utbytte. Og så var det noen som stilte krav til at hvis du skal ha støtte, så kan du ikke dele ut utbytte. Kurtasjen er superviktig å forstå. Og det handler om at når du kommer inn til et meglerhus, så får du opplyst en kurtasjesats i prosent, og så får du også beskjed om hva minste kurtasje er. Og så er spørsmålet da, denne minste kurtasjen, den inntreffer i det øyeblikket, la oss si, se på den mørke oransje linjen jeg har satt opp her med investering. Her kan du enten ha investert 1000 kroner, 10 000 eller 100 000 kroner. Kurtasjesatsen er opplyst å være 0,05 %. Og hvis man multipliserer 0,05 % med 1000, så er det mindre enn 79 kroner. Ergo må du da betale 79 kroner. Og så lenge beregnet kurtasje er mindre enn minstekurtasjen, så må du betale minstekurtasjen. Det betyr at hvis du skal handle for så lite som 1000 kroner med disse gitte satsene, så betyr det at den investeringen du gjør, må tjene minst 15,8 %. Og det er relativt usannsynlig på de fleste selskaper på kort sikt. Man snakket jo som sagt om at kanskje en aksje stiger i snitt med kanskje rundt 6 % i året. Så da å gå inn på en sånn kurtasjesats er ikke så lurt. Da kan du enten velge om du ønsker å øke beløpet du investerer for, eller så må du finne en megler som er billigere i forhold til de volumene du investerer for. Så kanskje, men bare for å gi en indikasjon på det, minste kurtasjen, den pleier å være, hos noen er den fra 1 til 29 til 49 kroner, gjerne noe oppstartstilbud, studenttilbud osv. Og så er det noen ganger ligger den på 79 og 99 kroner. Det er til og med noen som har noe som heter makskurtasje, at hvis du handler på veldig store beløp, og kurtasjen blir mer enn f.eks. 99 kroner, så sier de at kanskje 99 er makskurtasje. Det er greit å følge med på for deg som handler store beløp. For de fleste, så for å handle aksjer, så er du helt avhengig av å ha et sted hvor du kan oppbevare aksjene. Da pleier man å få tildelt en DPS-konto. Og så må du ha en konto, en bankkonto hvor pengene går ut og inn ettersom du kjøper og selger. Da må man ha en aksjehandelskonto. Men for noen år siden så kom det også noe som heter aksjesparekonto, og det er en slags fellesbetegnelse for tre underkontoer. Som når du investerer i dette, så er det sitt eget lille univers hvor du får utsatt skatt på gevinst og utbytte. Og det betyr at hvis du er litt nybegynner og starter med å investere i f.eks. veldig bredt i globale indeksfond, så kan du etter en stund bytte til enkeltaksjer eller andre fond uten at det utløser skatt på skatteseddelen for det året du investerer i. Og den skatten utløses først i det øyeblikket du tar ut selve gevinsten. Så hvis du har investert 100 000 kroner og det har vokst til 150 000, så kan du ta ut 100 000 kroner uten at du utløser skatt på dette. I praksis, når man handler aksjer, så er det slik at egentlig så bytter ikke pengene og aksjene hender før om 2 dager. Du kan handle innenfor børsens åpningstider. Oslo Børs er åpen mellom 9 og egentlig 16:30, men de siste 10 minuttene er det vi kaller sluttauksjon. Da forsøker man å finne en slags sånn digital forhandling. Dette skjer jo utrolig raskt mellom alle kjøperne og selgerne i markedet for å sikre at man får en riktig sluttkurs for dagen. Det er viktig å merke seg at veldig mange indeksfond handler de siste 5 minuttene på børsen for å få sluttkurs, for de skal jo replikere en indeks. Det vi ser som er største utfordringen for privataksjonærer, er at vi velger ofte 1 til 3 forskjellige selskaper, og dermed har vi veldig stor sannsynlighet for å gå på en skikkelig smell hvis en av de aksjene faller. Du kan selv tenke deg at hvis du kjøper det ene, la oss si du kjøpte det ene flyselskapet i fjor da, som falt med nesten 100 %. Da hadde du tapt absolutt alt du hadde investert. Hadde du derimot investert i 10 forskjellige selskaper, og de 9 andre ikke rørte seg i det hele tatt, så hadde du tapt bare 10 %. Og i tillegg, hvis de andre hadde gått litt opp, så hadde du antagelig ikke gått i minus i det hele tatt. Men kurtasjen er superviktig å regne på og følge med på, for ellers så det er det som spiser av avkastningen din. Jeg ville anbefalt å følge en ukes portefølje for å få litt inspirasjon. Og så ville jeg lest bakerst i morgenrapportene til meglerhusene, for der finner du anbefalinger med konkrete kjøpsmål, konkrete kjøps- og salgsanbefalinger. Og dette er viktig å merke seg, analytikere,
er uavhengig av meglerne. De er helt avhengig av å ha troverdighet på det arbeidet de gjør, og derfor jobber de også veldig nøye med dette. Og det er strenge regler internt i meglerhusene, men også i bransjen, og det er også lovfestet en del regler. Det er også regler knyttet til hva vi som jobber i finansnæringen har lov til å handle, slik for å sikre at du som småsparer eller investor får gode råd som ikke er påvirket av vår egen privatøkonomi. Når du skal ut og velge aksjer, da, så er det lurt å følge analytikeren, som jeg sier. Her har jeg tatt et bilde fra E24 som viser tydelig på enkelte aksjer der det finnes offentlige analyser på hva som er kjøpsanbefalinger eller salgsanbefalinger, f.eks. Andre parametere som er viktige å følge med på, det er mange sånne finansielle parametere som sier hvor mye du betaler for å kjøpe selskapet. Og man snakker ofte nå om dagen om at det er blitt dyrt å handle aksjer, altså at man betaler veldig mye for fremtidig inntjening. Men det kan jo hende at det er helt riktig at vi har flyttet nivåene, eller det kan rett og slett være riktig at det er dyrt i enkelte selskaper. Og når det ofte blir ansett som dyrt, så ser vi ofte også at kursene faller noe, for noen ønsker å sikre gevinster, altså sikre gevinsten sin mens det fortsatt er mulig. Men uansett hva du gjør, så må du passe på mange nok selskaper i porteføljen for å redusere risikoen. Og så snakker vi om vekstaksjer og verdiaksjer. Og ofte så er vekstaksjer gjerne selskaper som er i en, jeg skal ikke si en oppstartsfase, men en fase hvor det kan godt være et 14 år gammelt selskap som er et vekstselskap, men at de nå er i en fase hvor de utvikler ny teknologi, satser på nye områder og dermed også vil oppleve inntektsvekst. Men overskuddet deres vil kanskje utebli en periode fordi de bruker alle investerte pengene på enten nye produkter eller ansatte eller produksjonsanlegg osv. Mens verdiaksjer er ofte selskaper som mer skaper hjemverdi. Og så snakker vi ofte også om sykliske aksjer, hvor man ser at selskapene egentlig beveger seg litt i takt med markedet de opererer i. Så oppgangstider og nedgangstider er ganske vesentlig for selskapets verdier, fordi at det handler litt om hvor busy det er, eller hvor god inntjening det er. Så er det mange som også liker å sverge til teknisk analyse med sånne trendlinjer. Det skal vi bare vise litt om. Jeg nevnte det med å lese nyheter er superviktig. Brudd på lånebetingelser er sjelden en god idé. Det betyr at selskapet ikke har klart å betale gjelden sin. Enighet med kreditorene kan jo høres ut som oi, dette ordnet det seg, men nei. Har de da kjøpt seg mer tid, eller betyr det rett og slett at det går så dårlig at det blir konvertering av gjeld til egenkapital? Altså det betyr at det kommer flere aksjonærer, de får aksjer i selskapet, sånn at den andelen du eier i selskapet blir mindre verdt. Det pleier ikke å være noen god nyhet. Det kan også være at et selskap tjener mye mindre enn de gjorde før, men det er jo fortsatt overskudd, og derfor også tør å betale ut et utbytte. Teknisk analyse. Her finnes det nå veldig mange fine verktøy for deg som ønsker det, men det handler om er å finne trender og trendlinjer, støttenivåer på nedsiden og motstandsnivåer på oppsiden. Så i gamle dager så brukte vi rett og slett penn og papir og tegnet med linjal, men i dag som sagt så finnes det ekstremt gode digitale verktøy for dette. Og du kan også lese i avisene analyser fra gode tekniske analyseselskaper, og du kan også abonnere på sånne type tjenester. Og dette funker utmerket i enkelte selskaper hvor det er mange nok som mener at dette er bra å følge med på. Du har også Det er også viktig her å følge med på hvor stort bilde, ikke sant? Er du daytrader, så liker du kanskje å følge med på det veldig korte bildet. Her har jeg vist en uke på venstre hånd. Men hvis du er en langsiktig investor, så er det viktig å se på de lange linjene, ikke sant? Så det er nok en gang viktig å tenke på, er du kortsiktig eller langsiktig? Så når du skal inn og handle, da, så kommer du inn og så møter du dette bildet her med ekstremt mange variabler. Helt til venstre så ser du om du kan kjøpe eller selge aksjen. Du ser navnet på selskapet. Alle aksjer har også en ticker, altså et kallenavn. I noen lister så står dette kallenavnet. Det gjør også at når du lærer deg dette kallenavnet, så er det lettere å finne aksjen fort hvis du skal vite det en dag. Ja, og det som er greit å vite, jeg har fått noen spørsmål om det på mail noen ganger, at hva betyr denne prosentsats i dag? Det er ikke fra åpningskursen i dag, men det er fra sluttkurs i går.
til enten akkurat nå eller når dagen er ferdig. Når du skal gå inn og gjøre en handel, så kan du enten søke opp på et selskap og begynne å skrive tikken på toppen. Da dukker opp alle andre selskaper som begynner på det samme omtrent eller har denne ordlyden. Eller du kan gå til høyre her, så kan du se på om du velger ulike markedsplasser. Nettopp fordi børsen har nå flere ulike markedsplasser, og så har det ganske stor innvirkning på hvilken konto du handler i. Og da handler det jo, som du ser her, du kan vise også at du kan trykke på for eksempel Euronext Growth, så får du bare opp den type selskaper. Jeg skulle prøve å lage et eksempel for å vise hva som skjer hvis du velger en aksje og handler. Dette er en måneds tid siden eller noe sånt nå. Da lå Kahoot-aksjen på 119 kroner. Så jeg får kjøpe et par aksjer da, for å liksom bare rett og slett kunne ha noen bilder å vise dere. Og til et annet kurs jeg var på. Men oppe til venstre så ser du egentlig det liksom kursbildet. Siste omsatt på 119 kroner var det den dagen. Og så jeg litt på grafen. Jo, stigen oppå. Det er klart at det var en bra case, tenkte jeg. Og så ser jeg oppe til høyre der, jo, den er notert på Euronext Growth. Hva var det det betydde igjen, ikke sant? Men så kommer dette viktige bildet her som så ordredybde, der vi har satt en sirkel nummer 3. Det viser alle kjøperne oppover på venstre hånd, og viser alle selgerne oppover også. Så det betyr at den beste kjøpskursen og den beste salgskursen, det betyr at den som er villig til å betale mest står øverst, og den som er villig til å selge på lavest kurs står også øverst. Og disse strekene kan jo vise deg da om disse farvene viser om det er flere selgere enn kjøpere. En annen graf som mange liker å følge med på, det er hvor du får på candlesticks, også en RSI-linje som sier litt om det er overkjøpt eller oversolgt. Ofte oppad over 70 viser at aksjen kanskje er overkjøpt, og mens på undersiden av 30 så er den oversolgt. Altså det betyr at det er kanskje solgt for mange aksjer, og at det kanskje er på tide at den tikker opp, men det er ikke noe garanti for dette. Det kan svinge veldig mye. Så jeg prøvde å sette en kjøpskurs her. Jeg skulle prøve å kjøpe aksjer til disse foilene jeg lager her. Men hvilken kurs velger jeg? 119,2 til 119,4. Og her skulle jeg egentlig eie disse aksjene i fryktelig lang tid. Jeg hørte at det var børsnotering, det er ikke noe investeringsråd for meg. Her er det bare viktig å vite at dette er gjort bare for å se om man også lager noen bilder. Men problemet var at jeg ble jo plutselig veldig gjerrig. Jeg var ikke villig til å kjøpe aksjer på 119,4. Så begynte jeg å se da, skal jeg kjøpe på 119,4, eller skal jeg prøve meg på litt lavere, for aksjen svingte jo hele tiden. Så jeg sa, ok, jeg prøver meg på litt lavere, men først så måtte jeg velge ordretype. Og jeg valgte da en ordretype som heter enkel. Det var bare rett og slett å prøve å handle der. Dette er vel gjort via Nordnet, ser jeg. Og da fikk jeg beskjed om at denne handelen var ikke mulig å gjennomføre, fordi jeg forsøkte å gjøre det på aksjesparekontoen min, men ikke en seriokonto eller en aksjehandelskonto. Så det er viktig å følge med på hvilken konto. Og hvis du aldri har handlet aksjer før, så kan du til og med få spørsmål om, eller beskjed om at du må gjennomføre en liten test, kunnskapstest, for å sikre at du kan nok om dette. Jeg fikk i hvert fall, som dere ser oppe til venstre der, jeg la inn litt lavere kurs i håp om å få aksjen på 118 kroner, la inn ordren. Og så skjer det jo ingenting. Så etter en stund så valgte jeg å gå inn, trykke på endre ordre, og så endret jeg ordren til litt høyere kurs, for jeg så jo at kanskje jeg måtte det, for Oslo Børs var opp. Så gikk jeg inn og la inn en ny ordre på 119,2, og hvis jeg ikke husker feil, så fikk jeg vel kanskje kjøpt, jeg lurer på om jeg fikk kjøpt aksjer der, la inn på 122,4. Jeg kjøpte i hvert fall aksjen på 119,2, og dagen etter så var aksjekursen 116, så det var jo ingen bra idé. Det kom en børsmelding, å Gud, jeg ble så kortsiktig med en gang, og det er det som er faren. Vi blir fort for kortsiktige når vi har gjort et kjøp. Spørsmålet var da, skal vi kjøpe mer, eller bare holde på videre? Og da er det viktig, før du gjør denne investeringen, at du har en plan. Hvor mye forventer du at aksjekursen skal svinge? Jeg visste jo fra før av grafen at den svinger nok litt mellom 100 og 120. Vi var jo på veldig høye nivåer da jeg gikk inn. Og hvor mye er jeg villig til å se kursen falle? Så jeg hadde satt meg selv rundt 100 kroner. Og hva skulle jeg gjort da hvis den falt fra 119 til 110 kroner? Vil jeg kjøpe mer, eller skulle jeg ta tap og erkjenne at dette var feil investering? Det som hører med er vel at jeg noen dager etter var på vinterferie, og i en pause oppdaget at kursen har falt til 98, og så tenkte jeg, da kjøper jeg noen flere. Og så nå er vel snittet 113, og hvor kursen er i dag, det vet jeg faktisk ikke. Men sist jeg sjekket så lå den på 107. Det er ikke så viktig, for dette er jo langsiktig. Her ser
ser du listen over alle selskapene som nordmenn pleier å velge å investere i. Og det er lett å tro når man leser overskriften av avisene at de bare velger jojo-aksjer. Men i hovedsak så velger vi faktisk de største selskapene, hvor vi putter mesteparten av pengene våre. I tillegg så er det en del oppstartsselskaper og grønne selskaper som har fått en del investorkroner, men det er fortsatt slik at vi investerer mesteparten av de nye kronene våre i de største selskapene. Men selskapene som har størst tilstrømning i antall aksjonærer, det er Norwegian selvsagt, og så har du disse nye selskapene som er skilt ut fra Aker Solutions, for det var mange som tradet Aker Solutions før, eller når det falt som verst i fjor våres. Og det samme så vi med Kongsberg Automotive, hvor også en del privataksjonærer gikk inn, men det er fortsatt små beløp i forhold til totalen. Vi hadde som sagt 49 nye selskaper i fjor, 16 nye er vel kommet i år. Jeg vet at det er enda flere som venter. Men hva gjør du? Du har kjøpt 8 forskjellige aksjer. Dette er et gammelt bilde, kun som illustrasjon. Men det som skjer over tid er jo at aksjene øker i verdi. Noen øker i verdi, og noen faller i verdi. Du hadde en plan om å eie kanskje en åttendel i hver. Da må du etter kanskje et halvt år eller et år kanskje revurdere om du skal sikre noe av gevinsten. Så her er det 2 aksjer som hadde steget antagelig mye verdi, og da burde man revurdere om man skal sikre gevinsten sånn at du klarer å få tilbake den opprinnelige kaken. Det kaller vi rebalansere. Småsparefellene, vi velger ofte en aksje som har steget veldig mye og fort. Lest nyheten eller noe sånt. Vi investerer kun i ett selskap av gangen, og vi har ofte en tendens til å velge noen som har falt mye. Og problemet med selskapet har valgt fryktelig mye, og gjerne lengre over lengre tid. Det er ikke sikkert at det er riktig at de skal stige igjen. Så man må se på det fundamentale her. Hvorfor falt dette selskapet, og hva er det som skal til for at det stiger igjen? Investere i aksjer til lav kurs under tid, det er heller ingen god idé. Noen av selskapene er gode kvalitetsselskaper, men veldig mange har jo kommet fra høyere nivåer. Og så er det viktig å ikke gå fra å være langsiktig til kortsiktig. Jeg tror ikke jeg tar noe med aksjeindekser. For å holde meg oppdatert, så sjekker jeg CNBC om kvelden. Se på det rundt børsstenging i USA. Den der halvtimen før og etter stenging er veldig nyttig. Masse sammendrag og litt om enkelte selskaper som har kommet med noen tall eller nyheter. Og så følger vi med på noen ganger på TV2-nyhetskanalen, som har egne økonomisendinger, hvor de har ofte aksjeanalytikere, forvaltere innom i studio. Og vi fra så i Aksje Norge og på børsen stiller opp daglig klokken 9.30 med en liten børsoppdatering. Ellers så følg med på Reuters og Bloomberg.com, abonnerer selvsagt på Dagens Næringsliv og Hegnar og E24. Her finner du masse informasjon. Og så bruker man jo banken man har, og abonnerer på de morgenrapporter og de tingene som er tilgjengelige der. Og så følger vi også mye med på Twitter og Facebook, og her er det jo masse informasjon som du kan bruke. Så når du skal komme i gang, så er det viktig å først finne ut av hvor mye penger skal jeg bruke i aksjemarkedet. Burde jeg kanskje egentlig vært i aksjefond først? Det er faktisk tilfelle for veldig mange. Og når du har funnet ut at du skal handle aksjer på børs, så opprett en aksjesparekonto. Og så må du finne ikke én aksje, men du bør spre risikoen på flere. Og så start litt forsiktig og heller øk etter hvert. Men pass på kurtasjen. Og husk at du kan legge inn kjøp av så lite som én aksje, men med en gang du begynner å handle i utlandet, så tilkommer det flere børsavgifter og litt høyere kostnader enn det er å handle på nordiske markedsplasser. Så det handler ikke om at du kjøper aksjer gjennom en norsk bank, men i USA, men det handler om at du handler en norsk, altså om du handler selve verdipapiret, om det er i USA eller Norge eller Norden. Altså i Norden og Norge er det rimeligere å handle enn å handle med amerikanske aksjer, for eksempel. Det kommer helt an på plattform der også, sikkert. Det var det jeg hadde sånn i første omgang. Det var veldig mye antagelig på kort tid, og jeg håper det var nyttig. Men jeg ser det kommer spørsmål, så skal vi prøve å svare på de sånn på tampen. Jeg har jo snakket på utinnpust, takkars dere. Her er det et spørsmål. Man snakker ofte om man tålmodig blir belønnet fordi markedet i langløp kommer seg opp igjen etter kriser og korreksjoner osv., men ser samtidig at ikke de fleste trader og aksjemeglere ikke klarer å slå markedet. Har noen tanker rundt det? Ja, det handler om at vi blir fort irrasjonelle og ikke stoler på egen strategi. Man ser ofte at forvaltere som forvalter ikke sine egne penger, men som forvalter et fond, ofte gjør det mye bedre enn hvis de skulle begynne å investere egne kroner. Og jeg skal innrømme at det har jeg selv gjort. Jeg har selv jobbet som trader en gang i tiden, og når jeg skulle på en måte gjøre personlig bet første gangen, så klarte jeg ikke å holde meg til den planen jeg hadde laget. De rasjonelle argumentene for kjøp eller salg, de var borte med et vindpust når jeg begynte å bli nervøs.
Så det er veldig viktig å forsøke å ha en tydelig plan og gå litt sånn profesjonelt til verks. Et annet spørsmål jeg har fått her. Påvirker oljeprisen aksjemarkedet i sin helhet på noe vis? Ja. Den sier jo mye om etterspørselen etter olje, og da påvirker den shipping, som er transport av varer og tjenester. Så den påvirker mye. Hvor finner man anbefaling fra meglerne? Ja, hvis du går inn på DNB Markets, så tror jeg du skal finne noe. Hvis du forsøker å finne Nordea Markets, det ligger ofte under bedriftsnettsidene til bankene. Du kan også, hvis det er vanskelig bak betalingsmur eller kundemur, så kan jeg anbefale deg å bare rett og slett finne de på Twitter. Opprett en Twitter-konto. Du bør ikke twittre noe som helst. Du kan til og med lage en anonym konto, så ingen har lov å følge deg. Og da går de inn og sjekker opp det med Markets, Nordea Markets, Handelsbanken Markets, SE-Banken Markets, Danske Bank Markets. Alle disse har masse eksperter, og vi har på Aksje Norges nettsider delt en liste over alle du bør følge. Jeg er helt ny, så er det noen som sier, hva er det beste å investere i aksjer eller fond? Er du helt nybegynner, så vil jeg anbefale deg å starte med aksjefond, og så etter hvert som du får litt erfaring og følelse med å følge med, så kan du begynne med enkeltaksjer. En annen sier, jeg er kunde i DNB og lurer på hvor det er best å kjøpe aksjer hos DNB eller hos andre. Jeg tenker at begynn der hvor du er, og så får du den plattformen du er kjent med, og de har en god plattform. Også, men det her er viktig da nok en gang til å regne litt på kursen som du har. Mest sannsynlig så får du sikkert en, så finner du jo fort ut av det, og det er veldig enkelt å handle via deres plattform, men det er ikke alltid, det er så mye enklere å sette seg inn hos andre, og du må også passe på penger på konto, og det har du sikkert hos den banken du bruker mest i dag. Jeg er veldig ny på dette, men prøver å formulere et spørsmål. Vi ser nå at kursene faller på grønne aksjer, prøver å observere litt og se at det fortsatt faller. Jeg likevel tror på grønne aksjer, fordi jeg mener miljøvennlig bærekraftig løsning kommer til å være superviktig og langsiktig. Så det jeg lurer på nå er, skal jeg kjøpe noe eller vente til det synker? Timing er vanskelig å forstå, det er nok ikke et enkelt svar. Det er helt riktig. Altså, jeg kan ikke gi noen konkrete anbefalinger, for jeg har dessverre ingen krystallkule. Men det man må tenke på er at når du gikk inn i grønne aksjer eller bærekraftig, det var sikkert med en langsiktig perspektiv. Og problemet er jo at nok en gang at vi blir veldig kortsiktige. For hvorfor har det falt tilbake? Jo, fordi mye har steget mye. Og da er det viktig at mange har sikret gevinster. I tillegg så er det jo slik at vekstselskaper ofte er veldig gjeldstynget. Og hvis rentene øker, så blir det tydelig økte kostnader for selskapene, og derfor har også dette kommet noe tilbake. Men vi vet jo at det kommer masse lover og regler knyttet til grønt og bærekraft og fornybar, og så er det da det å prøve å se om man klarer å plukke disse vinnerne, og det er jo det som er vanskelig å velge akkurat i. Går pengene man investerer i et firma via aksjer til utvikling av det firmaet? Ja, så hvis du kjøper aksjer i for eksempel altså, du handler jo i noe som kalles annonsmarked, det er et slags bruktmarked for aksjer. Så selskapet har jo allerede fått disse pengene da de lagde disse aksjene. Men det er også slik at selskapet noen ganger trenger nye penger, og da er det de pengene går som regel da, til å utvikle nye produkter, eller for å oppkjøpe andre firmaer, eller for å ansette folk. Har du tips til langsiktige amerikanske teknologiaksjer? Har allerede Nvidia, Alphabet og Microsoft? Ja, det hørtes jo veldig spennende ut. Vet du hva? Jeg har ikke noen konkrete tips der, men gå inn på et teknologifond. Det finnes flere gode norske teknologifond. Gå inn der, så ser du de ulike selskapene, og da kan du få litt bedre spredning på investeringene dine. Ja. Det ble veldig mange kommentarer og i det hele tatt. Jeg håper dere har fått svar på de spørsmålene dere hadde. Og har dere flere spørsmål, så vil jeg anbefale dere å gå inn på nettsidene til Aksje Norge. Vi har masse informasjon der, også knyttet til alt det tekniske rundt emisjoner, børsnoteringer, tegningsretter osv. Og så håper jeg at dette var en nyttig sesjon, og at du lærte noe som du kan bruke. Og ja, her kom det et spørsmål. Jeg kan godt si det, hvem selger aksjene til? Ja, hvis jeg ønsker å selge aksjene mine, så legger jeg de ut på denne plattformen, som er på en måte anonym, aksjehandelsplattformen. Og da kan det være at du kjøper akkurat disse aksjene.
Men tusen hjertelig takk for hyggelige kommentarer alle sammen, og mange gode spørsmål. Ønsker dere masse lykke til videre. Og har dere spørsmål som dere ikke finner noen steder, ja, så får dere prøve å sende dem til oss i Aksje Norge. Eller så får dere ta og spørre banken deres, for der er det mye bra folk. Lykke til, og takk for i dag.